Halla, og endelig boys og girls og alt som er ute der. Nå vi klar for en ny video. Lenge siden sist. Nå vi flyttet oss fra alt mulige plasser. Vi har vært og reist rundt. Jeg rett og slett skitsliten for at det har vært så mye greier nå. Og det hva det greiene er, det kan vi komme litt tilbake på. Men nå vi i hvert fall i Mosjøen. Og du må jo snu deg. Vi har jo med oss en tjommi her. Som har hengt med oss både i går og i dag, så han har fått oss til å begynne å spille Clash of Clans. Helt middels. Ikke helt happy med det. Jeg trodde ikke jeg var en sånn fyr, men det har vi blitt. Så nå skal vi ut og skrive litt autografer. Nå har vi vært og... Ja, vi har nettopp... Skuttet sin nettopp stått opp, men vi har rett og slett glemt av kamera. Men nå vi i gang. Det var det som var poenget mitt. Og det er skirenn, showrenn i Mosjøen. Så baggen er pakka med skiskoen og god form. Så må det bli spennende å se om vi får til det her. Og så må sies, Ola skal jo spille konsert her. 2 ganger 12 minutter. En gang 16, en gang 8, så cirka 12. Ja, 12 på snitt da. Ja, ja. Så Ola skal snitte 12 minutter spilling her, og jeg skal gå litt skirenn. Daniel skal være støtteapparat i dag. Ha kontroll på alt av tid og hvor vi skal til hver tid. Og så, en siste ting. Neste uke, folkens. Gutten skal til Miami. Ja da, jeg skal ha med kamera, folkens. Jeg skal ha med kamera. Men det tar vi mer om senere. Nå er jeg utenfor. Gikk det fint det? Gikk bra. Så er det tusj på fingrene. Så begynner vi å nærme oss. Så nærmer seg skirenn jo. Varmer opp mye nå. Nå er jeg rett inn i banken. Det er din jobb. Nå skal vi inn i banken. Og så skal vi ha et foredrag. Og så er jeg skirenn om en halvtime. Så blir det fint. Vær så god. Takk. Sånn, fått lurt deg på en autograf, du også. Ja, det er grovt. Grovt. Har du sett på makken? Fann, har du klippet det? Ja, jeg har klippet meg. Så vet du ikke om du redder for noe. Fann, du var litt fresh, er du? Start ikke om 4 minutter. Jo, jeg held på. Her er 4 minutter. Ja, jeg held på. 4 minutter start, Daniel. Har vi varmet opp? Nei, ja. Ingen. Du har gått på brusen, ser jeg. Nei. Og jeg har gått på brusen, jeg. Hvor er det godteriet som er på rommet, da? Nei, det er tomt, ja. Ok, men jeg må ta på meg en jakke, kanskje. Jeg rekker kanskje ikke å ta den av meg, men. Ok, vi prøver å skyre inn, ja. Kjør da. Kjør skyre inn, ja. Noe sånt. Noe sånt. Han pigg? Hæ? Så ja, jeg stivet han lest da. Det var en bra tid nede i bygget. Vi skal gå sammen, ja. Ja. Ok. Det blir show. Det blir show. Men da skal vi sikkert gå ned og gå ned, ja. Jeg tror det var 50... Nå var jeg med opprett. Ja, Harald har jo vært en overhånd. Da får vi det! Det var fint, da. Ja, det er holdt. Det er farten. Det er den som sitter. Farten er helt enorm, den. Farten er enorm, den. Nå skal jeg sikkert få et foredrag, ja. Så skal jeg få et foredrag, og så skal jeg rett videre. Nytt skirer. Men formen er bong. Ja, det gjør det. Det ser seg ut. Første i bunnen her. Så tenkte jeg, jeg klarer faen ikke å slå den. Det var det jeg tenkte når vi gikk rundt svingen der. Bomma på hvert 7. Og så, heldigvis, så slakket han meg litt av. Den muligheten tok jeg. Nei, den... Da klippte han til. Ta hver mulighet du får. Men det var litt deilig at vi fikk en... Vi har jo svinnet ut så jævlig. Vi prologer det her hvert år. Billig start. Det viktigste, det som er viktig å si her, det er å prolog for å gå videre. Men vi slapp det. Så hvis vi bare gikk mot hverandre, så gikk vi videre uansett. Det er klart, det er taktisk for videre. Det var den første. Perfekt. Oh my god. Du skjønner ikke hvor det holder for meg.
Var det dårlig? Var det tungt? Brystet mitt. Jeg har sånn til kroppen. Å, for faen. Jeg er syk, altså. Jeg tok opp fevind. Att du jobbar. Fortsätt med folk. Ja. Det är gott. Nej. Ja, det är bästa jobben. Du har det? Ja, jag har ju tränat att slita mig ut här. Jag har bara bärt koffert in. Du har inte värmepump heller. Jag har inte värmepump. Ha det gott. Ha det. Vad tänker vi, Daniel? Ola säger att han har den bästa jobben för att han inte har slitit sig ut. Men jeg spurte om han har ikke en varmepumpe, han. Nei, jeg har ikke det. Så er vi veldig varmepumpe i stedet for å holde på. Ja, jeg tror det. Se dere drassmes her. Nei, det var en feil jobb, Ola. Ja, det. Nå er det om oss til hotellet. Jeg må få tatt meg en dusj nå. Så det er neste på plan. Ja. Går du over med? Ja, vi skal hjem, ja. Men det går du over med. Banket da, Johannes. Jeg skal ikke på rotløs, nei. Du skal ikke på rotløs. Er du rotløs i kveld? Ja, på solsiden. På solsiden? Nei, kanskje man skulle ha vært igjen i kveld. Ja, burde det. På litt ordentlig fest. Det er jo festes på en egen måte oppi her, vet du. Det gjør det. Kunne spille her, det. Baderen er her også. Jeg har fått seg ny caps. Det er hver gang på skirøy. Her frakter jeg bort snøen nå. Nå er jeg hjem. Ja, folkens. Da vi kommer oss hjem, våkna nå. Jeg har jo sovet, vet du. Så jeg blir jo så trygt, så... Vi går og sover i bilen. Det er jo ikke så mye film, så vi sa at vi skulle hoppe i bilen. Vi hoppet i bilen. Nå har vi hoppet igjen. Så nå skal vi gå inn og legge oss og sove. Og så tenker jeg at vi bare takker for en fin dag, en fin vlogg. Endelig er vi tilbake igjen, eller sånn i hvert fall delvis. Vi jobber så mye vi kan. Og så var det en ting som jeg skulle komme litt nærmere på, helt til slutt. Neste uke så skal jeg til Miami. Jeg skal ta med telefonen. Vi får se hvilken type vlogg det blir. Jeg tipper det blir mye filming av litt sånn diverse. Kanskje ikke like mye prating. Men jeg håper at det blir en vlogg som kan passe bra. Men så da er det bare å henge med. Den kommer ja, rundt midten av mai. Så da er det bare å henge med. Så da sier vi bare takk for i dag. Skirenn. Vi har fått varmepumpe. 200 kilo laks. Var i hvert fall det jeg har hørt. Om det er 20 eller 200, det vet ikke jeg. Men 200 hørtes mye ut. Så da må vi begynne å... Da bør vi starte butikk på det også. Ja, takk. Så nei, takk for i dag. Ja.